spurte om i, eller ble påpekt i pausen her, at jeg har ikke sagt noe om hvem som eier vannkraften. Og det jo riktig. Det vil si, jeg har sagt at det offentlige eierskapet viktig, men jeg har ikke sagt om hvordan det fungerer. Men jeg kan si to ord om det, for jeg jo helt enig. Mye av det som skjer med dette med kabler og vannkraften, det kunne vært styrt annerledes hvis de som eier vannkraften ville styre. Fordi den faktisk 90% offentlig eier, og resten eier stort sett Norsk Hydro. Vannkraften i veldig stor grad eid av det offentlige, av kommuner, fylkeskommuner og staten. Samtidig, og det selvsagt min påstand, som dere kan bestride, men det tror jeg kanskje ikke dere vil det, det at vannkraftbransjen i Norge, kraftverket i Norge, på tross av sitt offentlige eierskap, så det en av de mest, for ikke si den mest direktørstyrte bransjen i dette landet. Kommuner, fylkeskommuner og staten har egentlig all makt, og bruker veldig lite av. Dette styres i veldig stor grad av kommunene. Av direktørene i kraftselskap. Og årsaken selvsagt at disse kraftselskapene også genererer inntekter til mange kommuner. Det var jo reglementer i går som hadde store inntekter, og som etter hvert hadde så store inntekter at de gamle bort på børsene ble en av de berømmelige Telia-kommunene. Fordi, og la meg si det sånn, strømsystemet i Norge blitt et alternativt skattesystem, faktisk. Som genererer enorme inntekter, som da går inn til ikke rettferdig. Det et veldig urettferdig system. Alle i Norge betaler disse høye strømprisene, og så går da overskuddet inn til de som så heldige at de har kraftverk. Jeg vet ikke hvordan det i hjelpemulet faktisk, men det en relativt ujevn fordeling av inntektene. Og av og til magasineres det altså i noen kommuner så mye at de ikke riktig vet hvor de skal gjøre av pengene, mens andre fattige. Så la meg bare ha sagt det at her kunne vi nok hatt en mye mer eierstyring i den bransjen enn vi har i per i dag. Så tilbake da til det egentlige hovedtemaet. Men dette bakbildet som jeg har dratt opp, det det som har ført til at vi nå står i den situasjonen at vi har en hæsblæsende utbygging av vindkraft som vi ikke har bruk for. Vi har 10% overskudd av vannkraft som vi eksporterer. Og jeg har da prøvd å vise her også, og den jeg kunne vist masse dokumentasjon til på at dette ikke gir noen klimaeffekt ute, slik som det forteller oss. Så dette et kommersielt spill, det et pengespill det snakker om. Det må vi være klar over. Og noen kjenner på det, selvsagt. Jeg har all respekt for grunneiere som se muligheten for å få inntekter på sin grunn. Det ikke noe problem. Det kan også være en fordel for kommunen med inntekter. Men man skal også være klar over at det noen utgiftssider, og det skal vi komme til. Men da begynner vi etter pausen. Jeg medlem av mange organisasjoner. Naturvernforbundet, hvor jeg har et tillitsverv, så jeg medlem av en organisasjon som heter La naturen leve. De har bare som formål å stoppe vindkraft. Jeg medlem av Jeger og Fisk, Turistforeningen, Kurt Oddekalfs Miljøforbund, Norsk Miljøvernforbund, og prøver å gi et bidrag der jeg kan. La naturen leve har et fint uttrykk. Vindkraft på land i Norge et naturødeleggende klimapolitisk blindspor. Det tror jeg en kort versjon som kunne egentlig kunne si takk for meg nå. Men vi får fortsette litt til. Det planlegges altså en enorm økning uten at jeg går inn på detaljene her. Det en 40 kraftverk som ikke påbegynt enda, i tillegg til de som bygd. Så det faktisk sånn at hvis man tenkte vindkraft til havs, det har også sine sider miljømessig, men hvis vi tenker oss et, vi får håpe at den ikke bråker for mye, hvis man tenker seg et felt i Nordsjøen, 8x8 mil, og plasserte dagens mest effektive vindturbiner til havs der. Så begynner man på det området som dere ser, kan se størrelsen målt opp mot, det jo ganske stort område, men likevel, der kunne man produsere like mye havvind som all norsk vannkraft. Og så kan man plassere det lenger sør. Vi har ikke bruk for noe offshore vind. Hvis man plasserte en sånn flekk ned i Nordsjøen,
De som har gjort laget denne mener at det samme med et firkant som 7 millioner I firkant. Da kunne man plassere det vindkraftturbinene der og produsere like mye som all norsk vannkraft. Og så kommer det til en myte til. Det dette at vi har så fantastiske vindressurser I Norge. På det kartet der så det sånn at jo lysere fargen jo bedre vindressursene. Jo mørkere fargen når det blir rød, så de dårligste. Det en myte at Norge har de beste vindressursene I Europa. Det en fake news. Vi har en god vindressurs I en grønn stripe langs kysten, og så har vi noe inn mot svenskegrensen på Østlandet. Og så har vi da Agder, som dere ser I sør, som har gode vindressurser. Så ser vi at de virkelig store vindressursene, det Storbritannia, Nordsjøen, Tysk Belte, Frankrike, Tyskland, Polen og Baltikum og Finland, Sverige. Og dels nede I Spania. Så dette en myte som også forsøkes tredje over hodet på oss at vi har en forpliktelse fordi at vi har så store, så spesielt gode vindressurser. Det har vi faktisk ikke. Dette gjennomsnittlig vind. Hvis man bruker gjennomsnittlige load hours, altså timer I året, så får du akkurat det samme bildet. Og spesielt vil jeg legge merke til at I Nordsjøen så det fantastiske vindressurser der også. Det kan utnyttes. Men som jeg sier, det viser seg, og jeg har lest dette magasinet som Miljøvernforbundet gitt ut, de meget skeptiske vindressurser på sjøen. Jeg skal komme tilbake til hvorfor. Så da litt til disse glansbildene som bransjen gjerne serverer, og det ser gjerne sånn ut. Det reinsdyr som rusler pent og rolig langs vindturbiner. Det gjør faktisk ikke reinsdyr, de skyr. Og vi ser gjerne turbiner på avstand og pent andert. Norvea, som en organisasjon, lager sånne bilder. Ja, det nesten klart det I solnedgang. Det liksom vindportal. Zero bruker dette her som argumenter I sin reklame. De bildene som de gjerne ikke viser fram, det da disse. Og hva skjer når du da begynner å bygge? Da får vi da en del anleggsvirksomhet som ganske formidabel. Det står I konsesjonene faktisk, det ganske nesten morsomt. Det står til slutt at når konsesjonsperioden ute, så skal naturen bringes tilbake til opprinnelig status, komma, så langt det går an. Når du har sprengt bort en fjelltopp, så de har gjerne ville se dem som skal bygge den opp igjen, og når du har lagt svære skjæringer og alt dette her, så dette permanent naturrasering. Som skjer. For hver turbin I dag så bygges det 800 meter vei, og det ikke smale skogsveier det snakker om. Det veier med stor bredde, og det for eksempel dette. Denne fyllingen 100 meter bred I bunn og 40 meter høy. En annen side ved dette I tillegg til at altså, tillegg til det rasering av naturen som har en voldsom impact på liv og artsmangfold. Det dette som nå viser seg. Tysk vindkraft alene dreper 1200 tonn insekter per år. For å få et bilde av størrelsen på dette her, som vi også ser. Dette fra min nabokommune Smøla. Jeg ser når jeg går opp forbi huset der jeg bor, så ser jeg over til Smøla og ser vindturbinene. Det så langt unna at det plager ikke meg akkurat, men dette et bilde fra Smøla. Vi ser da hvor store disse her Du ser de bilene som nede der. Men Smøla-turbinene ikke store. Vi skal vise det litt senere. For å få et bilde av hva fremtiden nå gir oss, så har de fleste av dere kjenner antagelig igjen dette her. Radisson SAS Plaza I Oslo. Like ved siden av så ligger Postgirobygget. Nede ved sentralstasjonen. Hvis jeg nå tar og krymper Plaza litt, og så setter Postgirobygget opp på toppen. Og så skal jeg lage en liten sammenligning. Og den første sammenligningen denne, som dere kanskje ikke drar kjensel på med det samme. Det den største monstermasten I Hardanger. Dere husker monstermastkrigen I Stavanger, som skapte en voldsom folkeaksjon. Det den største monstermasten, den 45 meter høy. Hvis jeg stabler fem sånne opp på hverandre, så når jeg fortsatt ikke opp til de to bygga når de står opp på hverandre. Det gjør det heller ikke med Smøla-turbin. Men det gjør det med de turbinene som planlegges nå. De opp til 250 meter høye.
Nå er det likevel ikke så høyt som Eiffeltårnet, som 300 meter. Men i både Danmark og Sverige så prosjekteres det nå turbiner som 330 meter høye. Og jo høyere turbin, jo lavere pris per produsert kilowattime. En kollega med har laget denne animasjon. Dette er en turbin fra Lista, som av typen Smøla. Dette er bygd allerede på Bjerkreim. Dette er da 250 meters turbin foran Rådhuset i Oslo. Og dette er da de svenske og danske som prosjekteres, og som ikke har plass til i bildet. Dette er formidable ting. Dette er formidable størrelser med hundrevis av tonn stål og betong ute i norsk natur. Det er ikke snakk om å plassere det i flatland i Nord-Tyskland og Danmark, hvor du kan kjøre ut, bygge en turbin, sette den opp, drive den i 25 år, så kan du fjerne fundamentet, og så er naturen tilbake. Det går ikke i norske fjell. Det er nesten inget sted du kan få så store skader av vindkraft som i norsk fjellnatur og kystnatur. Så er det andre ting også da. Dette er ikke riktig nok ikke fra Smøla, men en av de effektene som vi får av disse vindturbinene, det er jo da, som dere ser, en liten flekk ned ved foten av vindturbinen. Hvis du går på nært hold, så er dette resultatet. Det er tatt over 100 ørn på Smøla. I Hedmark så var det en fyr som skaut en ørn, og han fikk en bot på, tror jeg, 10.000, subsidiert 14 dager i fengsel. Men på Smøla så er det lov å meie dem ned i tittals per år omtrent. En annen sak er dette med iskast og isfall fra vindturbiner. Og det fortelles veldig mye om at disse vindturbinparkene, de skal kunne bli attraktive turistområder om vinteren. Da kan man i alle fall se på dette. Vinterstid kan is kastes fra møllevingene. Det kalles møller da. Jeg gjør det av og til ved en feil. Dette er turbiner. Det er ikke parker det er snakk om. Det er industrianlegg i stor format. Her er et bilde av, de ser disse små merkene på snø. På begge siden av skisporet. En vindturbin til høyre. Det er isklumper, hele greia. Jeg har funnet isklumper på opp til 60 kilo. Og det er funnet på helt konkret, så er det funnet iskomper opp til 700 meter og opp til 60 kilo. Og på Åneplåstadheia så var det da funnet 150 meter ifra. Der er det skianlegg like ved. Dette med iskast er et problem, fordi at når turbinene blir større, så blir hastigheten på tuppen større. På disse store turbinene som planlegges nå, så er hastigheten på spissen av vind. De ser jo ganske rolig ut når vi ser dem på litt avstand, men hastigheten er da over 300 km i timen. Og det klarer ikke store, hverken store eller små fugler å forholde seg til. Og det er på samme måte som vi er i et fylke med mye hjort og rådyr. De har heller ikke tilpasset seg at det er blitt et bilsamfunn. Det vet vi. Men så dyrelivet har, og fuglelivet har millioner av år på å utvikle seg. Og de dør som hakkemøkk, som jeg har sagt. Man regner med at man tar 1500 ryper på Smøla per år. Så er det dette med støy. Og det er en av de tingene som vil være veldig naturlig å påpeke hvis dere forlanger nye undersøkelser. Fordi at i løpet av de 10 år som har gått fra 2009 og 2019, så har det skjedd enormt mye på forskning på dette med støy. Og det ene er den støyen som vi hører. Den er faktisk ikke den verste. Den er plagsom nok, og kan være veldig plagsom for folk hvis du kommer for nært. Og i Norge så har NVE en godkjenningspraksis som gjør at du kan bygge vindturbiner ganske så nært bebyggelse. I delstaten Bayern, hvor de har München bys kraftverk, som er veldig ivrig investor i norske vindkraftverk, for eksempel på Frøya, der de eier 70%. I Bayern så har de vedtatt en lov som sier at en vindturbin kan ikke plasseres nærmere bebyggelse enn 10 ganger turbins høyde. Det vil si at en turbin på 250 meter så må det være minst 2,5 kilometer til nærmeste hus begge veier. Det betyr i praksis at alt flatland i Bayern er fredet. Så har Bayern en masse bayerske alper, er veldig kjent. Der er det masse fjell hvor de kan bygge vindturbiner, men det vil de ikke. Da investerer de heller i Norge.
Da sparer de sin egen natur, og så får de da et alibi for å liksom er klimaneutral, for de produserer like mye strøm, har de plan for, av vindkraft i Norge, som det de bruker av kullkraft selv. Men tilbake til støyen. Så det sånn at de NVE har godkjent turbiner plassert mindre enn 500 meter fra bebyggelse. Og de har langt, langt lavere avstandskrav i Norge. Og støymålingen er et kapittel for seg som vi ikke skal bruke mye tid på. Det er snakk om at støykravet er 45 decibel. Og da kan man jo tro at det, og det er rimelig greit. Hvis du hører lyd på 45 decibel, så er det rimelig greit. Men kravet er et årsgjennomsnitt. Og det betyr at du kan ha voldsomt mye høyere støy i perioder, og ingen støy i noen perioder, og likevel komme under kravet. Det viser seg at norske lydspesialister, de er blitt såpass skarpe i kanten at de får nesten ikke oppdrag lenger. Nå henter man ekspertise fra utlandet, som er flinkere til å tilpasse beregningen slik at det passer. Det er for så vidt en parallell til vassdragene når kraftverkene skal søke om økte konsesjoner der, så leier de inn spesialister som kraftverkene leier inn, og de finner nesten aldri noen rødlistearter i vassdraga. Når miljøorganisasjonene leier inn frittstående ekspertise på de samme vassdragene, så finner de gjennomgående 5 ganger så mange rødlistearter som det kraftselskapenes ekspertise finner. Så her er det en konsulentbransje som man kan stille spørsmål ved. Dette er støysoner rundt dette på Bremangerlandet. Så skal vi bare si litt mer om dette som jeg mener er enda mer viktig. Det er dette med infralyd. Altså det menneskelige øret oppfatter lyd fra 20 Hz opp til 20 000. Når du kommer over det, så hører vi det ikke. Og når du kommer ned på 50 Hz, så snakker vi om lavfrekvent lyd. Og når vi kommer ned til 20 Hz, så snakker vi om infralyd. Og det som er lavere, det hører vi ikke. Men det er fortsatt lyd. Lyd er bølger og energi. Og den lavfrekvente lyden som blir infralyd under 20 Hz, den påvirker kroppen. Og forskning viser at det er særdeles plagsomme skader som den påfører kroppen uten at du hører noe som helst. Den påvirker stresssenteret i hjernen. Den påvirker hjertet. Du kan få stress, kvalme opplevelser. Og dette er det ikke god nok kunnskap om i dag. Og så er det sånn at hørbar lyd går ikke så veldig langt. Det går noen hundre meter, kanskje et kilometer eller to. Mens infralyd går milevis. Fordi at den følger bakken, følger fysiske fenomener. Så det er et stort åpent hull i kompetansen. I NVE finnes det ingen som har kompetanse på infralyd. De sitter i konsesjoner. Så skal jeg hoppe litt videre. Når vi snakker om dette med økonomi, så vil kommunene av og til få inntekter fra vindkraftverk, eiendomsskatt, og de kan få andre goder. Jeg vet ikke hvordan avtalen er her i kommunen. Men hvordan påvirker den lokale økonomien? Så selv om kommunen kan få inntekter direkte, det kan kanskje bli noen arbeidsplasser, selv om det er nesten helt marginalt. Som det viser seg, uten at jeg skal bruke tid på det her nå, så viser det seg at når vindkraftverk sier at vi får 3-5 lokale arbeidsplasser, så har det vist seg at det blir kanskje én, så kommer det til tilreisende ekspertise, eller tilreisende montører som sjekker. De kommer gjerne fra Sverige. Så dette med arbeidsplasser skal man være meget nøkkelen med etter anleggsperioden da. Da kan det bli en del maskinarbeid for lokale entreprenører, selv om det også i stor grad kommer utenfra. Å sette turbinene og turbinmonteringen, det skjer jo med produsert i utlandet og monteres av utlendinger. Når det gjelder eiendomsverdien, så er det en familie fikk utført en takst her, for de kom et vindkraftverk 500 meter borte, og det førte til da en 45% reduksjon av verdien fordi at de var i nærheten. Et vindkraftverk ble da planlagt, et omsøkt. Da var det et hyttefelt som var 5 kilometer unna. Og det hyttefeltet, det ble rett og slett lagt ned, fordi at det var en firma med 8 snekkere som jobbet og bygde hytter, og bygde ut gradvis.
så kom det en søknad om et vindkraftverk 5 kilometer unna. Det var nok til at all omsetning stoppet, og det firmaet nedlagt. Alle snekkerne er oppsagt. Så dette har noen negative økonomiske implikasjoner, spesielt I områder som har fritidsinteresser I å bygge ut kommunene sine I fritidsindustrisammenheng. Her det samme. Salgstakst på 550 000 under selvkost da hytta var bygd. Verdiforringelsen var 13%, og banken ga beskjed om at når dette kraftverket kom, så øker de renta for de låna som var ute. Så turistnæringen, det kunne jeg snakke mye om, jeg skal komme litt tilbake til når det gjelder Øre, for der har vi da et, Øre en betydelig fritidskommune, samme måte som her. Jeg tror den en sørte på Møromtrykk, vi har mellom over 1400 hytter, ganske mye. Det like mange fritidsbeboere I Øre som det fastboere. Så det en betydelig virkning I kommunen, så kommer litt til det. Og her det en som da har hatt et hardt tyskere på besøk, og de erklærer klart og tydelig når de får høre rykter om at det kommer vindkraft, så mener de pass, da de ikke interessert lenger. Så dette har implikasjoner på minussida. Det en professor som har laget en undersøkelse, mye basert på utlandet også, men også på Norge. Det lite å tjene totalt, og det ingen lokale økonomiske vinst når du ser litt større på det med disse kraftverkene. Så man kan da lure, det ingen klimaeffekt, tror jeg. Vi kan slå fast I stor skala. Og det vi har ikke bruk for denne kraften. Den raserer naturen. Hvis den så heller ikke gir noen inntekter, annet enn for de som bygger ut. Også da noen lokale grunnøyre, det må man bare ta med. Så ender det dårlig. Eiendomsskatten, som ofte blir snakket om, den blir sånn som I Øvre kommune hos oss, da har de beregnet at de skal få 10 millioner I året. Men det 10 millioner som går I 5 år, eller 10 år, så det ny takst. Og eiendomsskatten, da går det ned etter hvert som vindkraftverkene avskrives, det snakker de lite om. Så det må man også ta inn høyde for. Så vindkraft har noen fordeler. Det positive kan man si for kommunen eiendomsskatt, og det kan ha noen ringvirkninger I byggefasen, men ikke noe utover det å snakke om. Og så det da, som ikke står her, det da inntekter for grunneiere. Men det som jeg sa I det forrige her, dette korte perspektivet på disse inntektene, 25 år. Så selv I moden alder, så pleier jeg å si av og til at vi som unge, vi får tenke langsiktig. Vi skal leve I dette landet I generasjon etter generasjon etter generasjon etter generasjon. Og da må vi ikke se på inntekter som kommer kanskje I 10 år, kanskje I 15, og så de nesten borte. Og så har vi I mellomtiden rasert natur. Mange andre økonomiske inntektsmuligheter. Så tilbake til denne, så det at nettleia vår går opp. Her kan du få et bilde på det. Fosen-utbyggingen, som dere vet det største I Europa hittil, der utløser det 5,5 milliard I nettinvesteringer. Ingen av utbyggerne betaler en krone for det. Det legges på nettleia, på sentralnettleia, og det får de lov å betale også, og være med på. Guleslettene, der det en viss anleggsbidrag, men det koster 170 millioner, hvor forbrukerne må ta 140 millioner. På Bjerkehjemsklynga nede I Rogaland, så det da av 520 millioner som må forbrukerne ta det aller meste på nettleia. Dette helt urimelig etter mitt skjønn. Så nettleia går opp. Hyttebygging har jeg nevnt, skal komme litt tilbake til. Naturbasert reiseliv, det raseres I veldig stor grad. I de områdene som det her mulig for. Eiendomsverdien har vært innom, fraflytting, det også et tema som man må diskutere. Kommunal strømkostnad, når nettleie går opp, avskriving og tapp proveni og så videre. Og så det som veldig vanskelig å sette tall på, livskvalitet og verdi av urørt natur. Når en vindkraftkonsesjon blir gitt, og en konsesjon beregnet, så blir det ingen avgifter som jeg viste tidligere her, mens vannkraften må betale naturressursskatt,
så må vindkraft ikke betale noe naturressurs. De raserer naturen mye mer enn vannkraften gjør faktisk. Den har de vist. Dette skal jeg vise noen bilder til slutt fra Øvre kommune. Hvem vil kjenne på det i Øvre kommune? Vi har gjort noen vurderinger. Det noen grunnere på den Skarsøya som utpekt. Og så det eventuelt andre steder senere. Hvis vi blir vindkraftkommune fra Alvor, så vil kommunen få noen inntekter. Men hvis vi nå tenkte oss at vi var Øvre kommune, hva risikoen? Det det samme her. Og hvem utdeler de konsekvensene? For andre grunnere? Alle andre grunnere enn de som får penger, de får redusert sin eiendomsverdi. De reduseres verdien for å kunne bygge ut eiendommene sine som hytter og fritidsområder. Alle hus, bolighus i området mister verdi. De som eier eiendom, annet næringsliv, reiselivsnæringen spesielt. Fordi næringen som har hyttefolket som marked, varer og tjenester. Og hyttefolkets eiendomsverdi, så kan vi si at det bryr man seg ikke om. Men det noe som mange som eier hyttene vil bry seg om. Og vi har også noe som heter et naboklima i bygda. I Øvre kommune så er dette en offentlig informasjon. Øvre, Møre og Romsdals største hyttekommune. Vi ønsker gjerne å fremstille kommunen sånn. Vi vil gjerne profilere oss med sånne ting. Og hva legger hyttefolk igjen per år? I Øvre så ble det gjort en hytteundersøkelse i 2016. Den viste følgende at hyttefolket legger igjen 83 millioner i året. De genererer 70 årsverk i denne kommunen. Det bygges 20 nye hytter hvert år, har vært gjort de siste 10 årene. Og hva folk i bygden mener, det ble også gjort en meningsmåling i 2009. Så var til hyttefolket som om hvordan de er men de stiller seg til vindkraft, for vi har hatt det samme tidligere hos oss også. Svært positiv var 40%, svært negativ var 50%. Underskrifter på en nei-liste, underskrifter på en ja-liste. Så her ser vi, og så skal jeg ta med ett punkt som litt spesielt. Hyttenæringen, en vekstfaktor i Øvre, og kanskje kan det være her også. Det en masse opplysninger som ikke går inn på, men det en ting som jeg skal påpeke på. Og det den tredje, skal vi se, den tredje, fjerde, femte nederste, eller den er det, den nest nederste. Hvis jeg tar ut den røde teksten der, så står det 236 hytteeiere kan tenke seg å bosette seg i kommunen. Hva vil det kunne bety? Jeg selv faktisk en av dem som flyttet til Øvre, kjøpte et småbruk, bodde på det i 5 år, bodde i Trondheim, og var i Øvre som hytteeier, og der ble jeg pensjonist, og det er lenge siden. Så flyttet jeg dit, tok bolig, som det heter, og begynte å betale skatt. Så dette et økonomisk regnestykke som langt mer komplisert enn å regne ensidig på en eiendomsskatt som kommer inntekt. Og noen inntekter til noen kommuner. Så vi stiller oss spørsmålet. Vi har krevd folkeavstemning og fått ja til det kommunestyret med et sånt brukerinitiativ som dere nå i ferd med å starte. Vi har krevd folkeavstemning. Det skal skje samtidig med valget. Skal vi ha folkeavstemning? Så spørsmålet for oss er Øvre også i fremtiden en reiselivskommune eller en vindkraftkommune? Og det nå det her avgjøres. Så ser vi også, for å løfte blikket litt utover både oss og dere, at bransjen selv faktisk nå ser at kraftbransjens omdømme i fritt fall. Og sjefen i Statkraft sier at når de ferdige med å bygge på Fosen og det de holder på med nå, så skal ikke de inn i mer vindkraft. Dessuten mener de at vi har kraft nok. Så dette snakker om at vi trenger mer kraft for å elektrifisere Norge. Jeg skal ikke bruke tid på det. Men vi har for det første så kan vi bruke de 10% av de 10 TWh vi eksporterer kan vi bruke. Så har vi da 20-30 TWh i reserve i energieffektivisering. Og vi har en 15-23 TWh i reserve i oppgradering av vannkraft.
Hvis vannkraft fikk samme skattebetingelser som vindkraft, så var det ingen problemer med å tenke på langt nær så godt. Lette litt på beskattningen, så vil vannkraften kunne erstatte all vindkraft som tenkt bygd i Norge, uten særlig påvirkning i naturen. Så Statkraft frykter det, og så skal jeg hoppe litt over dette. Dette skal jeg ta med. Det også det da, at de subsidiene som dere og jeg med på å betale, og har vært der fra 2012, og skal være med på det fra fram til 2035, det genererer et eller annet sted mellom 20 og 40 milliarder kroner som går inn i potten, og som går ut til subsidier til eiere av kraftverket, og den skal ikke, listen skal ikke gjennomgå. Men nå er det i snitt 90% utenlandsk eierskap til disse vindkraftverkene, som da melker inn de subsidiene som vi er med på å betale. Det er nasjonal mangel på intelligens, dette virksomheten. Og det er da også sånn at noen kommentatorer, og hun, Trine Eriksen, ja, Aftenposten er en av de dyktige kommentatorene, jeg ikke enig i alle hennes kommentarer, men hun dyktig. Hun skrev for en tid tilbake, vindmøllene besluttet, bruker vindmøller dessverre, men hun skriver, vindmøllene besluttes i Oslo, men de bygges ute i landet. Her blir det bråk, skriver hun. Og det har hun helt rett i. Det skal være mine siste ord. Takk for oppmerksomheten.